Storhamar med 13 poengs forsprang i Eliteserien før kveldens ishockeyrunde. I kveld møtte de ustabile Vålerenga i Hamar Olamfi. Det har som oftest luktet svidd av oppgjørene mellom Storhamar og Vålerenga. Med unntak av dette klammeriet gikk det meste pyntelig for seg. Første periode 0-0. Andre periode, Storhamar med økt tempo, mer fart på skøytene. Og Patrick Jetman 1-0 til Storhamar. Etter hvert fikk Vålerengas tynnere stall merke kjøret mer og mer. Mats Hansen 2-0. Storhamar hadde full kontroll og burde vunnet mer, selv om Mattis Olim reduserte i tredje periode. Storhamar er nå 18 poeng foran fjorårsmester Vålerenga. Vi får titte minst mulig på den tabellen og jobbe dag for dag. Med Sport i nyhetene 23.35. Takk for nå. Programmet presenteres av Parabol.